Oh, hush, my dear, it's been a difficult year, and terrorists don't prey on innocent victims. Trust me, darling, trust me, darling. It's been a loveless year. I'm a man of three fears, integrity, faith, and crocodile tears. Trust me, darling, trust me, darling. So look me in the eyes and tell me what you see. Perfect paradise, tearing saints, but I'm a bad liar, a bad liar. And now you know, I'm a bad liar, a bad liar. And now you know, you're free to go. I wage my war on the world inside. Take my gun to the enemy's side. Oh, I've been asking. Oh, I've been asking for problems, problems, problems. So look me in the eyes and tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams, but I'm a bad liar. Bendel Bendik, altså. Bendik? Altså. Nei, nei, jeg begynner her, jeg, Tove. Å, jeg ble så hit. Hør her nå, Bendik, hør her nå. Du er den eneste Idol-deltakeren i år som kan gjøre sånne modige låtvalg som det her, og det funker. Av og til så kan det bli litt rart, men det er fordi du har så ekstremt særpreg. Men den opptreden her synes jeg er blant det beste du har levert, fordi dette er en sånn opptreden som gjør at plateselskapene sitter hjemme, ser på TV og gnir seg i fingrene. Å, hør på Mr. Businessman her, da. Men jeg digger, jeg elsker det rare med deg. Jeg synes det er så interessant. Du vet, kameloner, de blander seg med alle farger som blir kastet på dem. Du er det motsatte av kamelonen, du. Uansett hvor mange farger man kaster på deg, så forblir du Bendik. Og det er det som er liksom hele prinsippet med dette her i kveld, at vi skal liksom bli ordentlig kjent med deg. Men det føler jeg at du representerer hver gang, og det liker jeg med deg. Du er en ordentlig individ. Bendik. Bra jobba. Takk. Bendik, det er første gang i livet jeg har satt pris på en Imagine Dragons-låt. Hun klager mye, det er ikke kødd igjen. For et kompliment! Virkelig, Bendik. Og Tix snakker om plateselskap som gnir seg ennå. Dette må jo bety ganske mye å høre. Ja, det er helt sjukt. Altså. Jeg satt så pris på det. Altså. Å stå her i hele tatt og få synge det her. Da. Det er så stort. Men det er første gang at du velger å være såpass personlig. Hvordan har det vært? Ja, det har vært veldig rart. Jeg har vært veldig nervøs. Og det har vært mye frem og tilbake med låta her og sånn, men det føltes godt i hvert fall å få det ut. Det føltes veldig godt og riktig, og jeg vet også at heiagjengen din, som blant annet innebærer fjorårets nummer to, Christian Rånes, sitter og heier på skjermen her. Det er veldig hyggelig å se. Og hvis du også heier på Bendik, så må du sende tallet 6 til 26700, eller ringe nummeret på skjermen. Tusen takk, Bendik, for en strålende opptreden! Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.